Vi kjenner vel alle uttrykket så mange spill og så liten tid, så da er det godt at det finnes arrangement som åpner for nettopp spilling i stor skala, gjerne over en helg eller lang helg. En av de eldre arrangementene som er holdt på nå i 16 år, det er Haugalandets Midwinter, og der var endelig tilbake igjen i år. Velkommen til Brettspill med Takras. Her skal vi snakkes om brettspill, kortspill og alt mulig som gjør hobbyen vår berøver. Og denne gangen skal jeg snakke kort om Midwinter 2023, og de spillene jeg faktisk fikk spilt den helgen. Hvis du har lyst til å lære litt om andre arrangementer rundt brettspill som kommer resten av året, så kommer jeg til å nevne en del i slutten av episoden, så vel som lenker da i beskrivelsen under videoen. Men jeg hadde egentlig lagt frem ideen om å reise i år, litt sånn logistikkproblemer. Men så ville Midwinter styre hyre meg inn for å lage en video av arrangementet. En reklamefilm, om du vil. Så den har jeg på å jobbe med per i dag, så jeg bare venter i spenning til den er ferdig. Men på grunn av at jeg ble spurt, så gjorde jeg meg ekstra anstrengelser for å få det til. Og det innebærte blant annet å ta en snarvei fra Stavanger til Haugesund, nemlig via Kristiansand. Ja, det ble en del timer med bil. Så i og med at jeg jobber med en annen video nå, så blir denne episoden en liksom oppsummering av de spillene jeg fikk spilt, og hva jeg synes om det. Og litt om, eller som det jeg fikk oppleve. Så Midwinter 2023, det ble avvalgt helga 9. til 12. mars, og her har stort sett vært den første uka etter vinterferien da, som da er i Haugesund. Den er jo litt forskjellig avhengig av hvor i landet du bor. Men ja, som alltid, når man tutter vestover, så må du belage deg på ferie. Og hverken jeg eller han jeg satt på med, som var Morten da, hadde egentlig med oss noen korte spill. Men jeg fant heldigvis ut at jeg hadde pakket med meg Hey, That's My Fish. Det er et spill som tar omtrent like lang tid å sette opp som å spille. Men det er kjapt, og det er enkelt, og det er ganske gøy. Morten klarte å låse seg inn i et hjørne allerede i trekk nummer 2, så det sikrer meg egentlig seieren allerede da. Men ja, det er et kjekt lite spill, som kan være litt gøyere hvis det er flere spillere, for da kan du også miste litt kontroll, og du kan kjefte litt på hverandre med godt humør da. Men jeg gir det 7 av 10 denne gangen. Ja, skal jeg trykke riktig her nå? Sånn, der ja. Så vi kom litt tidlig på torsdagen, og det var ganske få folk som hadde benyttet langhelga for å starte tidlig. Men det var lett å få i gang et sånn lite ventespill, og da begynte vi med Welcome to the Dungeon. I det spillet her så skal vi skryte på oss hvor tøffe vi er, og hvor mange monster vi klarer å bekjempe, og med hvor lite utstyr. Og plutselig så ender du opp med å måtte bevise det du prøver å skryte på deg. Hvis du klarer det, så får du poeng. Hvis ikke du klarer det, så mister du et liv, og du har 2 liv, og det er første man til 2 poeng. Så det er et veldig kjekt lite bløffespill, komponert med hvor lenge du tør å presse lykken. Er det riktig på norsk? Gjerne kommentere under hva som er push your luck på norsk. Men ja, spillet får 8 av 10 denne gangen. Så, når jeg først er inne på bløffingen eller skryting, så fyrte vi opp spillet Skull. Det er egentlig et spill som er en av de best for sånn pubspilling. Du har 4 kort, mer eller mindre. 3 av de kortene er roser, og den siste er hodeskalle. Så hver runde så kan du på din tur enten legge ned et av kortene dine på toppen, eller begynne å by på hvor mange roser du tror du klarer å finne rundt bordet. Hvis du vinner budet da, så må du først vise alle dine kort først, og så må du flippe de andre kortene en etter en, og håpe du ikke finner hodeskalle. Hvis du finner de antall roser du har vedder på, så vinner du, eller du får et poeng. Veldig enkelt, veldig kjekt, og utrolig fine komponenter. Det er nok best når man er i mer sånn løst og ledig humør, og ikke på morgenen før kaffe. Så jeg skal få 5 av 10 denne gangen, men jeg liker det ellers veldig godt. Og så er det over til en liten favoritt. Så er det hint. Battlestar Galactica. Ja, det var ikke så mye hint. Men det ble litt sånn sær runde denne gangen. Det var overflod med mytterikort og tretjerikort, og en av spillerne brukte, ja, vel, egentlig 90% av spillet i fengsel. Men, heldig han skulle ikke være der alene. Det ble veldig mange rare situasjoner denne gangen, mange i fengsel og lite som ble gjort. Selv så var jeg Silent Leader, men jeg klarte ikke å finne, eller bli med på noen dag, for det, Silent Leader må klare minst 2 oppdrag av en type for å bli med på et lag. Så jeg tappte uansett hvem som hadde vunnet, om det var Humans eller Cylons. Men ja, det ble litt rart spill denne gangen. Men det viktigste er at jeg hadde kjekt, og alle de jeg spilte med her, hadde veldig kjekt med.
Så det er en veldig flott gjeng, og ja, alle koser, har det gøy, til tross for alt det stresset som skjer. Så tiden, den flyr av gårde. Og her har vi da Klaus, som sitter der med alle tre titlene. Det er vanligvis så har du én titel, du kan være president, eller Commander Air Group, eller Admiral. Vanligvis har du bare en av de, men han har da alle tre. Og det skjer av og til, særlig hvis alle er i fengsel. Og han var aldri i fengsel, tror jeg. Ikke en eneste gang var han i fengsel, han bare fløy rundt og skjøt ned Cylons. Ja, men sånn er det av og til. Veldig gøy, uansett. Så, Isle of Skye. Det er det lenge siden jeg har spilt. Og jeg vet egentlig ikke helt hvorfor lenge siden. Du bygger jo ditt lille rike, litt sånn som i Carcassonne, men med mye mer frihet i plassering av brikken. Så har du én bud rundt bordet, så kan du kjøpe en brikke, og du beholder de brikkene du ikke fikk solgt. Og så legger du dine ned på ditt område, og så scorer du poeng ut ifra hvilken runde det. Det er en veldig fin catch-up-mekanisme også her, at hvis du legger deg langt bak i poengskalaen, så får du penger da, i form av hvor mange som er foran deg. Så det er kjempefint spill. Enkelt spill. Og det finnes utvidelser, men jeg tror ikke jeg skal prøve det med det, for jeg synes det spillet her fungerer ypperlig sånn som det er, i akkurat passe mengde kompleksitet, og akkurat passe mengde tid også. Så 8 av 10 på Isle of Skye. Men nå er det over til den saftige biten av helga. Og det var et spill som vi avtalte på forhånd, at nå skal vi spille. Jeg sjekket YouTube-videoer på forhånd med regler. Og det er dette her, lille spillet. Du ser det er bildet av en klode da, hvis du bare hører på. Du ser halve kloden, litt med Nordpolen og så sørover. Og så Sør-Amerika er ikke med her og sånt nå. Litt Antarkt, Sør-Polen er ikke med. Så dette er et kart over kloden da, satt i 2. verdenskrig. Spillet kommer fra samme designer som Axis and Allies, og ja, du skal kjempe med tropper og mariner og fly, og halve kloden da er en kamparena. Og det er en del historiske elementer som også kommer inn, som en sånn aggresjonspakt, eller anti-aggresjonspakt mellom Japan og Russland. Jeg husker ikke helt detaljene der, men vet du om det? Det er i hvert fall to lag. Det er aksemakten og allierte, og ordre de skrives ned i hemmelighet, litt som i diplomacy. Og så har du tillegg et sånn skjult bud som du gir på hvor tidlig du ønsker å gå i rekkefølgen i den påfølgende runden. Det er vanvittig mye å holde styr på. Bare se på kartet nå, så er det hundrevis av brikker, og nasjoner, og tilhørende tropper til dimensjonene, og hvor de grenser til, og hva som er lov og ikke lov, og ja, det er mye. Og etter at alle kommandoene er gjennomført da, så skal de gjennom kamp overalt, eller strid, sånn trefninger heter det kanskje, og det er også en helt egen prosess på et eget brett, hvor prioritet er viktig og rekkefølge. Du har en haug med terninger, veldig fine terninger, men etter kampen da er ferdig, så skal vi også gjennom en sånn stressfase, hvor nasjonene påfører stress utifra hvor mange de har mistet i strid og sånt nå. Og det vil gå utover moral da, som igjen medfører tap av ressurser eller andre ting. Her ser du terning da, vi brukte lokket til spillet som terningsbrett, og det funket veldig bra. Men det her var også en helt stor prosess som tok minutter, flere minutter per trefning, og det var mange trefninger. Vi brukte sikkert 4 timer første runde, av sikkert mange totalt hvis vi hadde blitt ferdig. Og vi kom i gang med runde 2, så ble det pause da. Så det ble selvfølgelig mange pauser underveis, som i form av mat og regler og andre turneringer som dukket opp. Og vi setter oss ned klokka 9 om morgenen, og pakket ned sikkert klokka 9 om kvelden. Så da hadde vi spilt 2 runder. Så jeg logget da ca. 6,5 timer med faktisk spilling av det spillet her. Skal se om jeg får til dette her nå da. Nå var det noe galt med bildene igjen. Skal se. Ja, det var litt morsomt. Klaus skulle da pakke ned spillet til slutt. Og du ser han la det ned organisert og fint. Og det er et spill som tar veldig stor plass. Det er en veldig stor eske også. Og den klassiske tabben da, det er jo at du har pakket ned alt i lokket til spillet, og ikke i bunneska. Med et sånt spill som dette her, så er ikke det en enkel sak som bare snur alt opp ned. Nei, her må alt ut igjen, og alt inn i neste eske. Men ja, spillet er veldig kult.
Det er et spill som kanskje ikke egner seg som en plass på, som Midwinter, hvis du har ambisjoner om å spille andre spill og spille med andre spillere. Selve spillet da, det gjentar veldig til gjentagelse, men ikke for Midwinter for min del. Gjerne en egen helg med disse samme folkene, og bare dedikere hele helgen til det ene spillet. Så jeg skal gi det 8 av 10 denne gangen, bare med tanke på at Midwinter ikke var den beste arenaen denne gangen. Så ja, du ser det er masse brikker her. Veldig flott, og flott matte den hadde også, som var ekstra stor, og vi brukte sånne pinner for å flytte på ting rundt brettet, for det var så langt å strekke seg. Så det ble sånn her på kasino, hvor du har sånne pinner og flytter rundt på kjetonger. Her ser du da steiner som bruker den pinnen for å skyve rundt på brikkene på andre siden av bordet. Veldig gøy. Og du må ikke ha den pinnen, men det gjør så mye ekstra. Det føler litt mer som sånn krigsrom, hvor du er på overordnet nivå og driver og flytter rundt på toppene. Så ja, her har vi da Foundations of Rome. Det hadde jeg hørt veldig mye om, spesielt med tanke på at det hadde en overdådig produksjon, og det ville koste deg, ja, i hvert fall 2000 kroner for å få tak i det. For det beløpet så forventer jeg noe episk. Men Arcane Wonders da, som har produsert det spillet her, de valgte å gjøre det for et abstrakt spill. Så den kopien jeg spilte var veldig fin og ferdig malt. Selve spillet minner meg litt om Bunny Kingdom. Du drafter da koordinater som blir ditt, som du kan etter hvert bygge ting på. Og da minner jeg litt om Big City igjen, hvor du bygger ut områder med bygninger som du ser på bildet nå. Kjempeflott å se på. Vi spilte bare grunnspillet. Det finnes jo masse moduler og andre utvidelser i spillet. Men selve grunnspillet, da tenker jeg at det er en syver. Altså, kan godt spille igjen, men det var ikke noe fantastisk. Om det blir bedre eller ikke med disse ekstra modulene eller ikke, det er jeg litt skeptisk til, men jeg sier ikke nei til å prøve det igjen, for det var såpass enkelt og sånt. Og når andre har malt kopien sin, så kan jeg godt spille den altså. Det er ikke det. Men ja, det var et fint spill, men det var et greit spill å spille, sånn kvalitetsmessig eller underholdningsmessig. Så, et annet type spill, Magitoppen, eller Magic Mountain. Det er ikke akkurat høyest på lista mi, men er alltid på utkikk etter spill og spille sammen med de minste i familien. Så Magitoppen virker å være akkurat passe nå, og jeg fikk spilt det sammen med ett barn under Midwinter. Jeg tror hun likte det godt, og jeg håper det samme for mine. Det vil si, jeg fikk prøve det i dag med mine. Selv så ville jeg gitt det en 4 av 10, før jeg spilte det med mine egne barn. Men nå er det en klar 9'er eller 10'er av 10. Spesielt gøy er det å høre når de sier «Dette var gøy!» mens vi spiller. Det kan ikke bli noe bedre kompliment enn det. Så Magic Mountain, det handler om å la klinkekuler falle ned en bakke og flytte de blå heksene så langt ned du kan, uten å treffe de svarte heksene. Litt flaks og litt planlegging også. Så ja, det slo veldig godt an, heldigvis. Og veldig flott produksjon også. Så ja, det var jo Kinderspielets Jahres i fjor, så jeg skjønner godt det. Det funket veldig godt. Så, over til noe mindre barnevennlig. Det er jo da Nemesis. Ja, ok. Hun er jo ikke akkurat barneuvennlig da, med det smilet der. Men dette er Erna, og spillet er Nemesis. Det er jo ikke ukjent for meg. Vi hadde bare lyst til å finne en til spiller, og da tenkte jeg på personen som eide denne kopien da. Så jeg fant han, og spurte om han ville, og han bare... «Tuller du?» med skikkelig alvorlig blikk i ansiktet. Sånn. «Nei, jeg tuller ikke», sa jeg. «Jeg har spilt det 3 ganger den helgen allerede», sa han. «Men, nei, nei!» Så du kan ikke få større kompliment enn det for å spille. Du kan vel spille det for 4. gang i samme helg. Bare, det er vel dag nummer 2, kanskje. Men vi hadde en albatross ombord. En såkalt ulykkesfugl. Overalt hvor han gikk, så var det brann, og det var støy, og det var monstre. Og ja, heldigvis så døde han fort da, og da han forsvant, så forsvant også uhellene. Så jeg klarte nesten å vinne. De aldri døde, og jeg klarte akkurat å hoppe inn i sånn sleeping pod for å komme unna, men 2 av motorene virket ikke. Vi hadde ikke tid til å sjekke de rett og slett. Men uansett, 10 av 10 på skalaen for meg, det var en kjempegøy runde med Nemesis, ja. Kjempegøy spill. Så, var det for til neste her? Sånn, nei, det... sånn, ja. Så, dette spillet her ser ut som Mario Kart, men det er altså spillet Downforce.
Downforce er litt sånn enklere spill igjen, hvor du ikke har direkte kontroll på din egen bil. Men underveis så kan du vedde på hvem du tror kan vinne turneringen eller race. Du kan også vedde på din egen bil, eller du kan vedde på de andre bilene. Jeg har byttet ut bilene her med miniatyrer fra Mario Kart Racer, eller Mario Monopoly. Og masse stash og 3D-print for å løfte liksom det visuelle til et helt annet nivå. Helt unødvendig, men kjempegøy å ta fram og vise fram. Og ja, det skaper veldig liksom, blikkfang i alle fall. Og ekstra gøy når det er på sånn arrangement og folk kommer bort og ser på. Da er det ekstra ja, gøy å vise fram det man har printet ut og gjort. Så spillet er helt gøy, men det er ekstra gøy med Mario-tema, Mario Kart-tema. Så jeg har til og med fått laget sånne power-ups som man kan bruke underveis. Sånn som man bruker det blå skallet, det røde skallet, grønne skallet, bananskallet, og sopp, og bomber og mer. Vi spilte uten det denne gangen da, men vi var enige om at, vet du hva? I morgen så spiller vi det igjen med disse superpowers. Og det ble selvfølgelig ikke spilt neste dag. Men, 8 av 10 denne gangen. Så, ja, for et annet racing-spill til et annet, wow. For et racing-spill til et annet, så ble det hesteveddeløp. Dette er Longshot, The Dice Game. Og ja, det kommer to terninger. Det er jo et roll and write, men når du åpner esker og ser på alle komponenter som er i spillet, som ikke er terninger, så må jeg bare stusse litt på navnet. The Dice Game. Men ja, det er en spiller som triller terninger, og de bestemmer da på hvilken terning, altså terningen bestemmer hvilken hest du kan gjøre ting med. Du kan for eksempel kjøpe hesten, eller vedde på hesten, eller gi den en liten boost, eller få en bonus til, i kambua til andre ting. Det var en veldig kult spill, men vi var 6 spillere, og det var litt sånn knotete når noen av de tingene du skal gjøre krever at man gjør de i turrekkefølge. Og det følte jeg trakk vekk fra opplevelsen. Men egentlig veldig kult, men akkurat det der med rekkefølgen, den føltes ikke smooth. Så ja, 7 av 10 denne gangen, jeg koste meg, men det var akkurat nok til at jeg ikke ble fulltreffet denne gangen. Men da spilte vi videre til et annet spill, og med det så skal jeg si at jeg har ikke spilt The Crew. Ja, jeg vet, det er et Coop-spill som bare alle snakker om. Grunnen til at jeg ikke spilte, det er at jeg ikke er så veldig glad i sånn trick-taking game, og det er mest på grunn av det her metagame som oppstår. Spillet i spillet, som ikke står nevnt i reglene. At du må lese de andre spillernes intensjoner, bare en alene på det de gjør, eller det de spiller. Så Inside Job, det er et sånt spill, et trick-taking game. Jeg fikk beskjed at det skal ligne på The Crew. Alle jobber sammen da, for å klare 7 av 10 oppdrag, altså den måten man må gjøre stikk på. Men det som er kluet her da, det er at en av oss er en forræder. Og den forræderen skal da sørge for at vi ikke klarer 7 av de 10 oppdragene, eller klarer å få 5 stikk alene, og gjøre dette uten å bli avslørt. Så jeg likte spillet. Det ble ikke noe metagame her, det ble bare litt sånn der, ok, det er litt opplagt dem som er skurken her. Så vi klarte ikke å gjøre oppdragene våre. Men på slutten av spillet, hvis vi taper da på den vanlige måten, og klarer å gjette hvem det er som er forræder, så vinner du allikevel. En slags trøstepremie. Men ja, jeg likte det faktisk, så kanskje jeg må prøve The Crew også, at det kan være noe der. Så ja, nå etter å ha spilt Inside Job, så skal jeg prøver å spille The Crew igjen hvis jeg blir spurt og skal si ja. Men ja, 7 av 10 på denne gangen. Og så skal vi over til noe som kanskje ikke er et brettspill til selv, men det er et spill da. Det er Murder Party. Så ikke la den ene navnet her lure deg. Hvis du søker på Murder Mellorom Party, så finner du det på Board Game Geek, men ikke ellers. Men ja, dette er sånn typisk sånn how to host a murder egentlig. Det står 1-6 spillere på eska, men jeg tror vi gjorde riktig og spilte med 6 spillere. Alle spillere får tildelt en rolle, sånn en rolle hver som er i historien. Og selvfølgelig så er det noen som er drept. Det er jo typisk. Og en av oss er den skyldige. På baksiden av rollen har fått utdelt så står det en sånn historie om hver av oss som vi skal lese i hemmelighet. Og så står det også hva du prøver å oppnå i spillet. Så du får tildelt din rolle, du trenger ikke å skape noe, du bare får tildelt informasjon. Og så kan vi snakke så mye vi vil sammen, bare ikke vise godt om det hverandre. Vi har 10 minutter på oss, og så skal vi dele historien vår og prøve å finne ut hva som har skjedd, og begynne å finne ut hvem som er skyldig, for en av oss er faktisk skyldig.
Så dette er også en type spill som kanskje ikke passer godt for midwinter eller sånn arrangement, for du bør ha litt ro rundt det. Du må holde deg vekk fra støy og leven. Så vi fikk ikke den beste opplevelsen på grunn av det. Det var mye lesing, veldig mye lesing. Så da er det godt å ha roen rundt seg, så du kan høre hva som blir lest. Så det var veldig gøy i 2 timer da, selv om det stod 1 time på eska. Og det kan ikke spilles igjen. Men jeg skal gi det 6 av 10. Jeg koste meg, men det var ikke sånn super. Det var det ikke. Men ja, kanskje de andre er litt gøyere. Dette er jo bare ett av flere spill i en serie. Men så går vi over til noe litt tyngre igjen da. Et spill som er blitt sammenlignet både med Nemesis og Battlestar Galactica. Så 2 spill allerede har spilt og nevnt i denne episoden. Og det er Stationfall. Igjen så er det skjulte roller. Men alle spillerne kan styre alle rollene. Så vi spilte med 7 spillere, og det betyr at vi skal spille med 10 forskjellige roller på brettet. Alle rollene er helt unike og har forskjellige mål. Og jeg satt med en følelse i hele spillet at dette her, det er bare overveldende av informasjon, og jeg følte meg helt maktesløs i hva jeg kunne gjøre. Jeg hadde et mål, i hemmelighet selvfølgelig, jeg var en av disse 10 rollene. Jeg skjønte ikke hva jeg skulle gjøre for noe. 4 av de andre hadde spilt det før, og de visste hva de gjorde. Og til slutt så krasjet jo selvfølgelig stasjonen ned på jorda, for det er det som skjer. Og så spillet ferdig. Begynte å telle poeng, og av en eller annen grunn så vant det. Jeg aner ikke hvorfor. Det var skikkelig ufortjent, men jeg tar seieren, for jeg ante ikke noe som helst. Og jeg følte det var alt for mye. Men etter hvert som vi la spillet fra oss da, og dagene gikk, så har jeg faktisk grublet litt over spillet her. Og vet du hva? Jeg likte det faktisk. Egentlig. Det bare måtte synke inn litt. Så nå kan jeg spille. Jeg har litt sånn forståelse av disse rollene, bare på instinkt. Så det må prøves igjen. Men jeg skal gi det 8 av 10 denne gangen. Litt fordi jeg vant, men også fordi at i ettertid så har det vokst på meg. Så ja, det der virker veldig kult altså. Det gjør det. Ja, her har vi oss alle sammen som står og henger over spillet og tenker på hva vi kan få gjort av handlinger for å gjøre vår hemmelige mål. Et annet spill jeg endrer tema på, litt som i Downforce, det er Sniper Elite. Her endrer det fra å være fascistiske tyskere i 2. verdenskrig til fascistiske stormtroopers i Star Wars, eller Imperiet da heter det. Så jeg tok det med, for det han jeg spilte med her, han hadde sett den her Shut Up and Sit Down-anmeldelsen, og de konkluderte med at alle de som spilte fascisterne, de var der kun for å gjøre at sniper-rollen hadde det gøy. Så jeg spilte da fascisterne denne gangen, men jeg kan være litt enig i den anmeldelsen at det er best som 2-mannsspill. Jeg kan godta 3 spillere, men da er det viktig at de 2 som spiller da fascisterne jobber godt sammen og ikke har sånn alfa-gaming. Men ja, han klarte å sprenge det første oppdraget sitt av 2, Han må klare 2 for å vinne, men så kom han seg ikke ut derfor han var låst i et hjørne. Hadde hele tiden litt peiling på hvor han var, og ja, prøvde å snevre inn det, og han ble låst inn og tappte selvfølgelig. Selvfølgelig sier jeg, men han tappte. Så jeg prøvde å finne ut om han likte det, om han var enig eller uenig med den anmeldelsen, at min rolle som fascist kun var der for å gjøre hans rolle gøy. Men han sa han ville spille igjen med flere spillere, men det ble selvfølgelig ikke tid til det. Så hvis du hører på Espen, gjerne si ditt inntrykk i kommentaren under. Men for meg så var det en 8 av 10 denne gangen. Så ja, jeg tar et bilde til her. Der vet du. Da ser vi alle de stormtroopers og imperiesoldater som går rundt og prøver å finne den sniperen som står der borte. Men ja, moderne ordspill. Fra sniper til ordspill. Det er jo gøy. Det er typisk Just One eller Codenames. Det er også da Soul Clover. Det ble spilt en del den helgen. Det er tydelig spilt veldig mye, for vi måtte finne nye sånne whiteboard-markører for andre spill, for disse her var helt tom for juice. Her skal vi da koble sammen 2 ord med 1 annet ord, og vi skal gjøre det 4 ganger rundt disse firkløverne da. Og ut fra de kortene som ligger i midten, så skal du tilføye et nytt tilfeldig kort, bare for å gjøre det litt ekstra spennende. Og så skal de andre spillene gjette hva du har kommet frem til av hints som skal passe til disse ordene. Så det er veldig gøy og spennende å komme på med ord som kan knytte 2 andre ord sammen, og samtidig utelukke andre ord som er på brett samtidig. For det er 12 ord samtidig på brettet, som du kan rotere og sånt, og snu i alle rekkefølger. Så kombinasjonene er det som gjør det spillet her gøy.
Så i tillegg så gjette det hva de andre har gjort med sine brett. Dette et samarbeidsspill, hvor du skal bare gjette ord og ha det gøy. Bare spill og spill og spill og spill og spill. Du teller poeng, men det er ikke det som er viktig. Det er viktig bare å få alt riktig hver gang. Så 7 av 10 på Soul Clover. Så spilte vi også Fun Facts. Det er vel egentlig mer en aktivitet da, enn spill, men det er også gøy. Så for eksempel da, på en skala fra 0 til 100, hvor redd er du for høyder? Da skriver du tallet ditt skjult da, på en brikke og legger den på midten av bordet med tallet ned. Så neste spiller gjør det samme, bestemmer fra 0 til 100 på sin frykt for høyder, og så skal hen da legge den brikken over eller under din. Er hen mindre redd for høyder eller mer redd for høyder? Det vet jeg ikke. Så går alle og gjør dette rundt bordet da, så kommer du tilbake til din tur igjen, og da har du en siste sjanse til å endre på din plass, din brikke, blant resten. Ellers kan du ikke endre på noe. Så det handler da om å prøve å lese gjennom spillerne og gjette hvem det er som er mest redd for høyder da, og sånt. Og ja, det er gøy, det er kun det. Det er ikke noen spill egentlig, så 7 av 10 skal du få. Så er det en deckbuilder favoritt hos meg. Det er blant annet Dale of Merchants. Vi fant en sånn collector's box som har alle utvidelsene innholdet, og vi fant ut at alle kortene bare lå i en eneste stor bunke. Det finnes sånne kortskiller i den boksen her. De bare lå i en egen bunke for seg selv, i strikk, helt ubrukt. I alle verden er dette her for noe. Så heldigvis så lå kortene samlet da, de var ikke rotet til, men det tok litt ekstra tid for å finne fram de riktige kortene. Og en annen ting, vi spilte dette her, og klokka var nærmere 2 på natta. Og vi spilte med de animal folks, som var treige skildpadder og treige bevere, som gjør at du får en veldig sær runde med ja, masse kort foran deg, og mye du kan gjøre på en fremtidig tur. Og ja, gjøre triks i ludo, om du vil. Og han ene spilleren, han hadde masse av disse kombinasjonene, og gjorde veldig mye på sin tur. Så vi, mens vi andre bare slå ned kort og gjorde vårt, så brukte han like lang tid, kanskje mer, enn vi andre tre til sammen. Det føltes som en evighet. Så han gjorde veldig mye, men det eneste han ikke gjorde, det var å spille sånn at han vant. For det handler om å bygge opp 8 rader med kort for å vinne spillet. Men egentlig så brukte han ikke så lang tid. Han gjorde veldig kjapt til hver sin tur til å ha så mye å gjøre, så var han egentlig veldig kjapt. Men å gjøre det midt på natta, det er ikke anbefalt. Vi brukte 90 minutter, noe som er egentlig helt greit lengde på det spillet her. Det bare føltes som en uendelighet. Så 5 av 10 denne gangen, men ellers så vil jeg gi det mye bedre score. Bare ikke spille det midt på natta når alle er trøtte og egentlig er klar for å hjem, bare ikke vil innrømme det. Men ja, det var det siste jeg fikk spilt den dagen. Så måtte jeg tidlig hjem neste dag for å ta den snarveien igjen til Kristiansand og til Stavanger. Så på ferieturen hjem igjen, så fikk jeg spilt et spill som jeg ikke fikk solgt på auksjonen i midvinter. Fant ut det var til og med signerte greier. Men det er altså Dungeon Rush, fra samme skaper fra Nations. Så vi har 2 helter hver, på henholdsvis venstre og høyre hånd. Og så skal vi avsløre monstre samtidig, og så angripe de i sånn real time. Du gjør det på likt, hvor venstre hånd tilsvarer venstre helt, og høyre hånd tilsvarer høyre helt. Så skal du matche symbolene på heltene dine mot monstrene sine svakheter. Og når du bekjemper dem, så blir heltene dine sterkere. Men han, buemannen min, han møtte aldri det eneste monster som hadde bue, altså piler som svakhet, så han sto bare der og ubrukelig omtrent hele spillet. Så ja, jeg vant ikke det helt tatt. Veldig labert for min del. Men det er et kjapt spill. Kjekt spill og kjapt å lære og gøy. Ja, 7 av 10. Men ja, det var det jeg fikk spilt under midwinter. Veldig mye av tiden gikk til War Room. Dessverre kan du si, men det var ja, også mye tid som gikk til å filme lokalene og fikse litt intervju med de andre, for jeg skulle lage en video tross alt. Men siste høydepunkt som jeg fikk med meg, det var jo å høre Christian Amundsen Østby, en veldig kjent designer, holde foredrag der og, om å designe spill og fortelle om hvordan Revive ble til, fra spire til stort tre om du vil. Veldig godt presentert, snev av humor her og der, og veldig god gjennomtenkt resonemang. Så jeg synes det var veldig bra, Christian. Applaus. Var det flere som hørte på, eller var det på forlesninger, så gjerne si kommentarer under her hva du synes, om det var noe du vil høre igjen og sånt. Jeg er nysgjerrig på det. Jeg synes det er veldig bra. Hør gjerne ned fra han på talerstolen. Men ja, til sist så vil jeg si tusen takk til Midwinter-komiteen og alt det de gjør for at vi andre skal ha det kjekt.
De arrangerer spilllokaler og kaffe og konkurranser, og de har ikke tid til å tenke på seg selv, kun sånn at alle andre kan kose seg. Og det gjorde jeg absolutt. Så tusen takk igjen til alle dere som gjør det mulig. Ja, det er storartet for meg å møte andre spillere og spille spill og ja, bare ha anledningen. Så ja, tusen takk. Jeg kan ikke si det bedre enn det. Så ja, hvis du ser på nå og gikk litt på Midwinter, eller du var der likevel, og klar for flere arrangementer, så har jeg klart å finne noen nye arrangementer som kommer til å vare ut 2023, eller kommer til å skje i 2023. Så vær klar med penne og papir, eventuelt bare sjekk beskrivelsen av videoen etterpå, for der kommer til å legge lenker. Så, her er noen arrangementer som kommer til å dukke opp i 2023. Vi har Brettspillkon i Kristiansand. Det skjer i november, vil jeg tippe. Ikke noe spiker dato der, men sjekk brettspillkon.no, du sjekker linken under beskrivelsen i hvert fall. Så det er mulig. Eller så er det i mai, da er det to ting som skjer allerede. Så hvis du er i Grimstad på Sørlandet, så kan du sjekke Grimcon. Det skjer i mai. Men også har du spel i Sandnes i mai. Det var med å starte selv. Jeg er ikke med i kommenterende lenger nå, men det er veldig kjekt der også. Så det er spel i Sandnes. Så litt lenger nord så har du da Hexcon. Det tror jeg skal være i november. Jeg har ikke fått sjekket den datoen heller. Det var det i hvert fall det i fjor. Men for 2023 så vet jeg ikke, men jeg regner med de kommer til å ha det i november igjen. Det får du se. Og i Oslo så er det selvfølgelig også mulighet for å spille spill. Det er jo det kjente Arkon. Det forstår jeg skal være i juni måned. Men også i Oslo så har du Kjellerkon. Det kan være i september. Og ikke langt unna Oslo så har du i Horten. Også i september så er det Midgardkon. Der har jeg vært med før en gang og laget en video av det. Bare sjekk den. Jeg kan sikkert poppe den opp inn på siden her eller noe. Og så fant jeg en event som heter Spillet Trill i Bergen. Jeg vet ikke om den er åpen, men du kan tydeligvis få invitasjon via Facebook, etter det jeg kan skjønne. Så link i beskrivelse igjen på det. Så dette er de åpne arrangementene som skal være tilgjengelige for alle. Hvis det er noen har gått glipp av, for dette er bare det jeg vet, så gjerne kom med en kommentar under. Til sist så var det en event som skilte seg ut fra resten, som jeg vil tipse om, og det var nemlig Ticket to Ride Ultimate. Det var å spille alle de forskjellige variantene av Ticket to Ride samtidig. Så konseptet er at du skal bruke alle kartene samtidig, med alle variasjonene av reglene også. Så de skal ha en workshop 21. mars for å utvikle reglene sammen med han Jørgen Ness, designer, for å spikre reglene. Men det er dessverre litt for sent å melde seg på den workshopen nå, for podcasten kommer ut dagen etter fristen. Men selve eventen kommer til å være 15. april i alle fall, så det er god tid til å melde seg på den. Jeg synes det høres ganske spennende ut. Jeg har jo selv holdt Katame Big Game Edition, hvor alle spiller samtidig på samme kart, og det funker veldig godt. Så hvis de klarer å finne en god løsning på dette her, så høres det faktisk veldig spennende ut. Så ja, du finner lenker til alle arrangementer og sånt nå i beskrivelsen av YouTube-videoen. Hvis det var noe du synes kan passe bra, eller bare sjekk det ut for nysgjerrighets skyld. Så hvis det er noen flere åpne arrangementer jeg ikke har med meg, så gjerne kommentere de under, så kan jeg også legge til de i beskrivelsen etter hvert som de dukker opp da. Men det er viktig at de er åpne og ikke lukka. Sånn spillorama er jo typisk lukka. Så ja, intet nevnt, intet åpent. Men ja, det var det for denne gangen av episoden. Det ble litt lenger tiltenkt, men jeg må kanskje ta igjen litt fra den korte episoden som var forrige uke. Så ja, tusen takk for at du holdt ut så lenge. Husk å trykke på liker og abonner og del med venner, og gjerne komme med kommentarer på hva jeg kunne gjort annerledes, eller hva du gleder til, eller er det noen arrangementer som du ser frem til? Skal du til Midwinter neste år? Altså, ja, masse ting. Bare skriv i vei, så håper jeg at jeg får tid til å jobbe litt med videoen etter hvert. Ja, det er mye jobb som står der. Så, men ja, tusen takk igjen til arrangementet. En liten applaus til de. Digger Midwinter. Bare en flott. Ja, det er masse andre arrangementer som er gode, men skal få ros i hvert fall for meg. Ok, tusen takk for nå. Ha det bra.